I dag så skal vi snakke litt om one-stop reporting. Hei, mitt navn Philip Lundblad. Jeg Visma produktansvarlig I AGS IT Partner. I dag så skal vi snakke litt om one-stop reporting. One-stop reporting, eller også kjent som OSR, en skybasert tjeneste som automatiserer og forenkler rapportering og budsjettering. Det ingen hemmelighet at økonomisystemene de har en viss begrensning når det gjelder innholdsrik, intuitiv og oversiktlig rapportering. Med OSR sin funksjonalitet så tar løsningen over der økonomisystemene stopper. Så dere kan forvente å maksimere innsikten I deres bedrift ved hjelp av unike rapporter og budsjetter levert av OneStop Reporting. Integrert med deres økonomisystem. De ulike integrasjonene de kommer vi innom litt senere. Først så tar vi en titt I selve tjenesten. OneStop Reporting består av følgende hovedelementer. Det rapportering, budsjettering og analyse. Så la oss snakke litt om funksjonen i hvert av elementene. Vi starter med rapportering. Rapporteringsportalen den inneholder allerede fra oppstart et stort knippe gjennomførte og ferdigutviklede rapporter med tilkobling til moduler I ditt økonomisystem, som de aller fleste kan ta I bruk fra dag 1. Det OneStop Reporting gjennom mange år har erfart, det det faktum at den enkelte bedriften har også sin egen måte å føre visse rapporter på. Derfor ligger det tilrettelagt en egen funksjon I tjenesten for å opprette, tilpasse og finspisse egne rapporter med Report Designer. Og ved å benytte denne får du rapportene akkurat slik du eller styret vil ha dem. Report Designeren fundamentert I Microsoft Excel, så denne modulen består av all Excel-funksjonalitet I tillegg til all Report Designer-funksjonalitet. Med andre ord, du vil få et unikt, allsidig og solid rapporteringsverktøy å leke med. Det egentlig kun fantasien som setter grensene. Og når det nevnt, så må disse rapportene også leveres til de relevante personene rapportene berører. OSR har en publisher-modul som sørger for en rask og effektiv distribusjon av rapporter og budsjetter, og som vil få bli tilgjengelig I mottakers arkiv til de slettes. Denne publiseringsjobben kan selvfølgelig gjøres manuelt etter behov, eller du kan sette på en tidsstyring med forhåndsdefinert klokkeslett. Neste element budsjettering. Den budsjettansvarlige vil med denne modulen få full tilgang over budsjettprosessen fra start til slutt. I OCR sin egen budsjettmodul så følger det med 9 ulike budsjetter, med tilhørende resultat- og balanserapporter. Alle budskapene kan på lik linje med rapporter tilpasses den enkeltes behov med reportdesigneren. Budsjettformularene kan bygges basert på flere dimensjoner, herunder prosjekt, underprosjekt, aktivitet, for å nevne noen. Å kunne sammenligne faktiske tall og budsjetttall, samt benytte grafiske fremstillinger I kombinasjon med budsjettallene, det for mange en avgjørende gode de ikke ville vært foruten. OneStop Reporting gir deg nettopp det da. Mange selskaper bruker I dag OSR nesten daglig til å vurdere forventet cashflow, men også som et hovedverktøy for prosjektstyring, da de enkelt kan følge med på utviklingen I prosjektene. Siste hovedelement analyse. Ved all innsikt man får ved å benytte rapportene og budsjetteringen fra et egentilpasset uttrekk, vil du som bruker raskt få innsikt I relevant data for å belyse spesifikke utfordringer. Det vil bli vesentlig enklere å analysere alle tall som befinner seg I alle mulige områder I deres økonomisystem. Noe som igjen vil gjøre det enklere å analysere den daglige driften. Og når det enklere å analysere, vil det være enklere å forstå. Og når det enklere å forstå, vil det også være enklere å falle på en riktig beslutning med et solid beslutningsgrunnlag. Jeg sa vi kom tilbake til integrasjonene til OneStop Reporting, så la oss gå gjennom de nå. OneStop Reporting integrert med følgende systemer. Det Visma Net ERP, Visma Business, Global, Visma Lønn, 24/7 Office, Microsoft Dynamics 365 og Navision, Power Office Go, TripleTex, SAP,
Uniøkonomi, Xledger og fler. Så ta kontakt hvis du ikke ser ditt økonomisystem på listen. Så, hvem passer OneStop Reporting for? Og det rett og slett alle som har et økonomisystem og ønsker stålkontroll over alle tall knyttet til bedriften på en oversiktlig og enkel måte. Om det et enkelt foretaksbedrift eller et stort konsern, det spiller ingen rolle. Alle må ha kontroll uansett. Så lurer du sikkert på kostnadene for produktet. Prisene ligger ute på nett, åpent for både Ola og Kari Nordmann. Ja, selv også Ola og Kari Svensson. Søk opp onetopreporting.com og trykk på fanen priser i feltet øverst. Jeg tenker å runde av denne videoen med en liten oppsummering. OneStop Reporting det et skybasert rapporterings- og budsjetttjeneste som ikke krever en ren serverinstallasjon. Kostnadene de forutsigbare, da dere betaler for faktisk bruk på et intervall på 3 måneder. Og løsningen vil da bli et sentralt styringsverktøy for alle som tar i bruk OneStop Reporting. Ikke minst vil dere sitte igjen som komplett tallherredømme over egen drift i alle ledd. Og for alle regnskapsbyråer, med tanke på de nevnte integrasjonene, har dere da muligheten til å forholde dere til ett rapport- og budsjetteringssystem, fremfor en hel haug. Det bidrar til full oversikt, og ikke minst så er det kostnadsbesparende. Er du litt interessert i tjenesten, så ja, snakk med meg da vel. Det rant inn med henvendelser fra forrige video om VismaNet Payroll, så hvis du har et lite eller flere spørsmål, det ingen grunn til å nøle med å ta kontakt. Det var alt jeg hadde for dere denne gang. Vi ses igjen i neste video. Hei!